Panelet presenteres av Elektrokjeden Power, Akademiet og Morris Supermix. Endelig er førstegangstjenestene her, og hvem skulle tro at vi skal få se altså, Herman Flesvig i kvinnekostyme slåss mot selvaste skam Josefine? Se på det her. Det går ikke fint, jeg tilgitt. Jeg synes det er så sporty av Josefine også, at hun ble med, og hun tok jo bare 100% regi, og jeg fikk jo kasta henne rundt, og det var helt rått. Så dedikert dame. Er det dere to som gjør alle stuntene? Herman gjør absolutt alle sine egne. Jeg gjør alle mine utenom ett sekund. Det er da min karakter lander på kjøkkenbenk. Jeg tror hun fikk litt blåmerke faktisk, men jeg får ikke så ofte blåmerker. Jeg var gul og blå i et par uker, så da jeg dro til Danmark for å spille inn serie, så satt jeg med sånn airbrush-maskin. For å sminke over? Ja. Jeg skal drepe deg, Ola. For mindre de tyrkiske silikonpuppene dreper deg først, da.